Hei så folkens, mitt navn er Benjamin Spiller, og velkommen til en ny Pokemon-video her på min kanal. I dag så har jeg store planer om å fange en Charizard. Det er tydeligvis veldig mange Charizards her i området, og jeg tenkte at jeg skulle fange så mange som mulig. Charizards irriterer meg veldig mye, fordi de stikker alltid fra meg. Men jeg synes likevel det er skikkelig gøy å prøve å fange dem. Pokemon Go er liksom, selv om det er 10 minus akkurat nå, så er det en av de morsomste spillene man kan spille. Vent. Hva? Jeg gikk nettopp forbi noe helt sykt. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg kan filme det. Jeg tror ikke jeg har lov til å filme det. Men det var 7 menn. 7 menn. Og de var ikke fra Norge. Det var 7 menn som ikke var fra Norge, og de sto og knivstakk. De sto og knivstakk en annen mann, og det var blod overalt. Jeg burde virkelig komme meg bort herfra. Det skjedde rett der borte. Dere ser det kanskje ikke nå, men det skjedde rett der borte. Og jeg vet ikke om jeg liksom skal politianmelde det, eller om jeg burde ta og søke hjelp. Ta gjerne og lik videoen, og kommenter om dere vil at jeg skulle søkt hjelp eller ikke. Og så kan dere skrive liksom et lite argument da, for hvorfor jeg skulle ringt politiet, og kanskje hvorfor jeg ikke skulle ringt politiet da. Men husk å like videoen uansett, så fortsetter vi med Pokémon-jakten. Åh, kom tilbake Charizard, jeg skal ta deg!